Hei og velkommen til en ny episode av Helt OK. I dag er vi på Adrenalin i Drammen og besøker Magnus Midtbø. Vi skal kjøre en liten styrketest, sjekke hvem som er sterkest. Vi starter med atlassteiner. Yes. Så dette er atlassteiner som ikke er atlassteiner. Vanligvis er jo steinene helt runde, og stein som man får gripe mye dypere på det. Så dette her er faktisk mye vanskeligere. Jeg har løftet sånn 110-120 kilo med vanlig, og her klarer jeg 70. Jeg kunne kanskje klart 80, men jeg kunne ikke klart mer. Oh, hei. Så vær forsiktig med bicepsen, det er ganske mange som ryker bicepsen klart her. Han der har allerede røket bicepsen, ja. Så det er ikke noe stress. Men du har større sjanse for å ryke han igjen, eller mindre? Nei, jeg vet ikke, vi får se. Jeg føler jeg burde ha en fordel her. Men jeg er ikke så god på å løfte ting. Smål først da, ja. Men det er jo mye å få det bare teknisk riktig på de lettere, sånn at du har det når du... Ja, faen det. Ja. Like a bro. Sånn? Ja, bare få til sånn da. Sånn. Så Rudolf, hva er det der for noe tak? Kristak? For jeg synes det var litt tungt, ass. Ja, det er liksom der, og der. Ja. Ikke gi deg for mye tips nå, Magnus. Jeg skjønner den der, da. Oi, jeg så veldig sterk ut da. Jeg tror jeg kommer til å slite med sexy, ass. Det er lett. Sånn, nå har jeg teknikken. Det er mer enn det jeg veier. Ja, det er meg. Fordi 100 kilo er jo like. Men den er litt mer, hvis du kjenner på den, den er litt hardere. Ja. Fy søren! Det er folk som så på Instagram at du hadde det, og de som kom i ens æren bare for å løfte 100 kilo. Jeg blir nervøs. Så er det her, da. Null teknikk, sånn her. Der da, der da. Yeah, baby! Men de sier det at den vekten du kan løfte med atlassteiner, den kan du løfte hva som helst. Man må ha bukse her, altså. Prøv 70 kilo du, da. Og så Albin rundt han. Ok, da går vi på 80. Tror jeg heller vil løfte deg enn å løfte 80 steinen, altså. Ja, stiva. Ja, for den der er det vanskelig. Der, ja. Det da. Okay. Yes, nå skal alle på 70, etter 80 da. Jeg tror ikke 80 går. Okay. Jeg er litt redd for den høyre bicepsen ikke min. Ikke jeg gjør det. Jeg hadde akkurat rift inn, liksom. Ja. Bare forsiktig med bicepsen. Jeg klarer ikke litt knebøy. Et gollingstiller. Ja. Nice. Jeg tror også jeg kjenner litt bicepsen, jeg skal ikke ta den. Skal du prøve 90 fra deg? Ja. Kan du. Problemet er at dere har løftet mer enn kroppsvekten deres. Ja. Jeg har ikke det. Nei. Hvis jeg klarer det nå, så vet du hvorfor. Kom an! Kom an! Få unna den ordentlig! Oi! 100 da. Skal du få unna? Prøver, og så gir jeg meg heller opp. Nei, skam må gi opp. Drøm om å plassere alle disse ballene på toppen av workballen, og så slippe de ned, sånn at de får fart, mens det står noen der. Tenk deg 100 kilos ball fra de som står på toppen der, slipper ned rampen. What? Det er litt sånn psykodrøm. Hvis du er med dem her, og Magnus ikke liker deg, så vet du hvorfor beinet brekker. Jeg skjønner ikke. Da får du en atlasball på. Ja. Takk. Hvis du klarer 100 av oss, så skal du få hele januar månedsdagen i Plansons. Kønn. Ja, på klinga da? Nei. Jeg tror du har en lur strategi. Jeg har ikke sett den strategien før. Og nå bruker han jo ingen fingersyrke og avsyrke egentlig. Nå er den så tung at det er vondt. Knuse fingeren hans. Ja, det gjør det. Kom an. Hva gjør du da? One hour later. Sikker. Hei, meg. Hei. Fy søren. Den der så du først her på Helt OK. Du har aldri løftet 70 før? Jo, jeg har tatt 70, men jeg har ikke tatt 70. Nesten litt irriterende.
Neste øvelse vi skal gjøre er benkpress, men Magnus må dessverre forlate oss. Han skal til USA for å møte Joe Biden. Egentlig så er jeg bare livredd for benkpress. Min maks er 105. Det er ikke noen push på deg, vet du. Det er bare pull. Det er bare pull, ja. Men videoen er ikke ferdig først, kom. Og etter første øvelse ligger gutta naturlig nok ganske likt. Fredrik har ledelsen med hele 2 poeng, og Jakob og Odin hakk i hæl med 1 poeng hver. Neste øvelse er en klassiker, det er benkpressen. Gutta varmer opp med 80 kilo, og vi håper å se noen store løft her i dag fra guttene. Det burde jo føles litt lettere ut med 80, ass, enn det der. Var det din rekord er 135? 135, da. Var det din rekord, boss? Nei, 117, eller 118, eller noe. Er det? Ja. Nei, jeg kan ikke gjøre mye, altså. Se på trynet, altså, jeg skjønner ikke om jeg kan gjøre det. Ja, det er det. Jeg tror min er 110. Å, fy faen, du skylder med å dreffe hullet, altså. Odin, han vet hva han gjør. Dette kom med, altså. Er ikke lov. Det eskaleres veldig fort her på adrenalin i dag, og gutta er allerede oppe i 3-siffra. Og det er enkelte som er litt mindre fornøyd med dagens form enn andre. Dette er noe, da. Ok, nå er vi på 110, vi snakker ikke om det. Det er mye. Jeg tror 110 er rekorden min. Er det rekorden din? Jeg tror det. Ja. Kom da. Det blir en ny pers i dag, ja. 0, det er lett, ass. Ja, det burde jo være lett på 110 hvis jeg har gjort 135, da. Nei, 120 da, gutta. Legger det på 2 tiere. Ja. Fy faen. Kom, da. Opp push. Let's go, mer. Det var et lite sekund jeg tenkte sånn. No. Wow. Sterkt, ass. Din tur, boss. 115, tror jeg. Jeg prøvde å hjelpe, så begynte jeg å le. 130, kom nå. Å, fy faen. Det er så sykt. 130 kilo. Jakob er 60, hvor mye er det? 68. Og nå er vi altså på 137,5, som er da over dobbelt kroppsvekt. Yes, sir. Som er helt sinnssykt. Ja, nå har jeg ikke klart det enda. Kom nå. Kom an. Oi, det er sjukt krem. Oh my god. Sjukt krem. Let's go. Sjukt krem? Hva er det for noe? Ja, det er bra, liksom. Det var krem. Krem. Random å bruke i 2020. Prøv å lage sånn der krem. Loki litt lyst til å prøve 140. Kjør da. Kom an. Kom an. Åh. Det er sjukt hvor mye 2 kilo har du sier. Så etter benkpress så er stringa 3-2-2, 3 til Jakob, 2 til meg og boss. Neste øvelse er bedre pull-ups. Med vekt for første gang, 1 rep, hvor mange kilo? Vi tar valgfri grep, og da skal jeg ikke ha noen kommentarer i kommentarfeltet her. Kom, ikke lov å kommentere kommentarer i kommentarfeltet. Dere aner ikke hvor lang tid det tar å gå på butikken med oss. Han står, han skal velge brød. Rundstykker. Rundstykker. Det er 3 forskjellige merker, og han bruker kvarter på å finne ut hvilket som går. Perfeksjonist, med andre ord. Ja, du velger jo drittbrød til slutt, Jose. Du bruker lang tid på å ta dårlig valg. 20 kilo, føles greit. Oi, lett. Det går så sakte med oss. Jeg tror jeg har en... Reis deg. Det er ikke bare du som maser om det. Reis deg. Det er humor jeg ikke skjønner. Han sikkert i kølla. Åja. Hvorfor må jeg forklare alle vitsene for deg i dag? Jeg synes det er dårlig humor. Du går for den, ja. Åh, det er dårlig grep her, altså. Det så tungt ut. For en kort video. Åh, det var dårlig grep, ja. Åh, easy. Jakob er dårlig i magen, og det merker alle på senteret her. Fryktelig lett. Fuck, du er. Kille, ja. Hvor ansikt du tykker ansikt. Jeg må snu deg.
Tror du at du klarer det? Jeg tror jeg klarer 30, men da må ikke... Fordi ansiktet ditt bare vrenges liksom, og da tenker jeg sånn, han klarer det ikke. Og da begynner jeg å le. Det vrenger jo for å prøve. Lett. Ok, 40 kilo. Ja. Payback nå, vet du. Oi. Det var lett, ass. Det var ikke lett, men det gikk godt. Så lett ut. Skal vi prøve? Ja, det er lett ut, så prøv da. Det er ikke lett. Du ser at den går oppover. Det går så sakte opp i dag. Jeg er ikke så eksplosiv, men jeg er jævlig seier. Okay. Ikke meg. Følg nøye med nå. Enten så prøver Odin bevisst å jukse, eller så har han bare like lav IQ som en Paradise Hotel-deltaker. Det er så vidt. Hvor mye er det der egentlig? 50. Tenk om jeg er sterkere enn Jakob der, da er det glad. Det er jo ikke det. Han drev og sa at du var 50, men det er jo 2025. Og ifølge min S2-matte, så er det bare 45, og ikke 50. Trodde jeg tok en 10'er. Da skal du prøve 45 da. Nei, jeg går på 10. Kom opp. Beast, ass. Det er ikke mye å gå på der, ass. Er 50 bra? Jeg tror det. Ja. For du veier jo 52. Ja. Så det er jo nesten dobbelt. Og så er jeg 1,50. Så da er jeg... jeg tror... Kom opp. Nei. Ok. Stinger er 50, Jakob. 3 til meg og 2 til Bolt. Neste øvelse er dips, og det er også med vekt. Jeg har ventet så lenge på en sånn her video, jeg. Ikke sånn der teit klatredritt eller sånn ting Odin er god på. Første gang du leder noe som helst. Ja. Og Bås er bare glad for å være med han. Her er det umulig å jukse da, for du starter med en veldig ytterste. Å fy det der. Spørs om jeg er myk nok i skulder da. Det der skal ikke være så tungt liksom. Nå er det hvor mye vekk? 80 kilo. 80 kilo. Nei. Starten er helt syk. Det virker jo du kommer til å slitte mest der, altså. Putt på 20 på hver side. Da er vi på 90, da. Nei. Ja, P-matte på samtlige her, altså. Skulle gjerne vise ansiktsuttrykket til Jakob nå, han skjønner ingenting. Lurer på om det er en sånn teknikk som jeg missa eller noe. Ja, du måtte dytte ned. Var det lite kokk og blikk på siden der? Jeg måtte se ham i øya. Ja. Og så presse ned igjen. Det er nedover, ja. Så fryktelig tungt ut, altså. Alt for lett. At det gikk. Men nå, hvis du vinner og jeg taper den her, så har jo du slått meg. Jeg føler meg så sterk, altså. Det er 140 kilo, Jakob. Åh! Jeg begynner ikke å bli så kokkig nå lenger. Nei, han er sånn, han synes jeg er like tungt på 80 som han synes på... Uten å kunne det, det har vært like tungt siden vi startet. Åh, helt flett. Det er litt noe som ser sterk ut da. Kom da. Åh, fy. Nei, det er sånn. Nå må dere gi dere snart. Ok, sjansløs. Jeg tror det sitter fast, jeg. Ja, den er godkjent, den. Ja, den er jo. Hvis det der hadde vært en type godteri, så hadde nok det vært en seimann. Hæ? Det er rettisk. Klarer du 2,5, så har du vunnet. Jeg gidder ikke å prøve engang. Det skjedde noe i hjernen min, liksom, med deg ditt der. Fortalte jeg at jeg passet til Lanzarote. Gjorde du det? Ja, fordi jeg gjorde sånn. Jeg gjorde sånn. Jeg satt i en stol, og så gjør jeg sånn. Men hvorfor det? For snap. For kødd, liksom. POV'en var liksom at du vil være med gutta, men du må drite, liksom. Og så gjorde jeg det, og så var jeg sånn ferdig. Passet? Jo. Jeg passet sånn 2 sekunder etter jeg var ferdig med det, på en måte. Knuser glasset, og så ligger jeg sånn i stolen. Og så kommer gutta. Og jeg er sånn.
Skjønner ikke en dritt, liksom. Skal vi komme i gang, eller? Ikke da. Nå er vi her på 165 her. Det er 5 små kilo mer enn sist. Dette forsøket her er helt avgjørende for resultatet til alle gutta. Og Bås er nødt til å klare det her. Kom opp! Nei! Nei! Hva gjør du? Hva gjør du? Prøv en gang til. Da. Ja, prøv en gang til. Nei, ikke prøv. Jo, prøv en gang til. Jeg må jo vinne. Ok. Kom opp. Push. Ja da. Det går ikke. Bra, jeg prøver, ja. Nei. Jo. Kom opp. Det er mye stor forskjell på de 5 kiloene der, altså. Så da er vi på andre plass, da. Deilig. Endelig en seier på LTK. Gutta tappte jo, så nå vil jeg og dere skal kommentere en straff som de skal gjøre. Og hvis du likte denne videoen her, så tror jeg du liker denne her, så sjekk den ut.